La oss først se på hva isolator er for noe. Da har vi altså disse energibåndene og forbudte områdene her. Energi. Og så har vi da energibånd på denne måten. Og da kan vi si at vi har valensbåndet her. Og så har vi da ledningsbånd her. Og når det er svært kaldt, nær 0 Kelvin, så vil altså de elektronene som har mest energi vil befinne seg i valensbåndet. Det er definisjonen på valensbånd. Og ingen vil befinne seg her i ledningsbåndet. Og når det da blir vanlige temperaturer, så vil altså noen elektroner fra valensbåndet få såpass mye energi at de hopper opp i ledningsbåndet. Men saken er den at når vi har en isolator, så er dette energigapet her, energigap, det er så stort at svært få elektroner klarer det hoppet ifra valensbånd og til ledningsbånd. Og her kan det da være 8-10 elektronvolt, altså forholdsvis mye. Og vi har sett før at 1 elektronvolt er 1,6 ganger 10 i minus 19 jul. Så når vi har isolator, så er det altså stort energigap mellom valensbånd og ledningsbånd. Og det betyr at få elektroner hopper opp, og da mener jeg fra valensbånd til ledningsbånd. Og det betyr at det alt i alt blir få elektroner i ledningsbåndet. Få frie elektroner. Få frie elektroner. Og når det er få frie elektroner, så får vi lite strøm. Så det er svært få av elektronene i isolatoren i valensbåndet her som hopper opp til ledningsbåndet. Og det blir nesten ingen elektroner som da kan lage strøm. Og eksempler på slike stoffer, det kan være keramikk og gummi. Så vi tenker på isolator, da er det stort energigap, rundt 8-10 elektronvolt. Så det er isolator. Og så tar vi da det motsatte av isolator. Da har vi et helt annet bilde. Når vi har en leder, så vil da avstanden mellom valensbåndet og ledningsbåndet, det vil bli svært lite, og til og med overlappende. Så her har vi valensbånd. Og så vil da faktisk ledningsbåndet ikke bare ligge helt ned til valensbåndet, men det kan faktisk være litt overlapping her. Så her har vi da ledningsbånd. Og dette var altså
en leder, en god leder. I praksis da ofte metaller. Så vi skriver da at ledningsbånd og valensbånd overlapper. Og det betyr at vi har alltid mange elektroner i ledningsbåndet som da kan danne strøm. Alltid mange elektroner i ledningsbåndet som kan sette opp strøm. Så i en god leder så vil det altså være kanskje et elektron og kanskje to for hvert eneste atom som ligger i ledningsbåndet og som til enhver tid er tilgjengelig for å lage strøm. Og derfor så vil ledere da ha svært god ledningsevne og vil gi svært liten resistans. Og eksempler på slike ledere, det kan være kobber og sølv og aluminium. Så det er i praksis mange metaller som da kan gi slik være gode ledere. Så vi skjønner at det er ledningsbånd og valensbånd som overlapper, og derfor så får vi tjukt med elektroner i ledningsbåndet som kan da sette opp strøm. Så det er liksom det motsatte av isolator, hvor det var et stort energigap. Og da er det ikke så vanskelig å tenke seg at vi mellom disse to ytterpunktene kan få en mellomting. Så i halvledere så vil vi da gjerne ha 1-3 elektronvolt mellom valensbånd og ledningsbånd. Tenk oss at vi har valensbåndet her. Valensbånd. Og så har vi ledningsbånd her oppe. Og da vil dette energigapet, det vil være fra 1-3 elektronvolt. Og da blir det en slags mellomting når det gjelder ledningsevne. Så vi skriver halvleder her. Og dette energigapet, mellom valensbånd og ledningsbånd, er 1-3 elektronvolt. Og da blir det altså en det leder strømmen litt, slike halvledere, de leder strømmen litt mye bedre enn isolatorer, men samtidig mye dårligere enn metaller, gode ledere. Så det blir en slags mellomstilling. Og det som skjer når halvlederen da leder strøm, det er at det blir såpass varmt at her hopper det elektroner opp fra valensbåndet og opp i ledningsbåndet, slik at vi får en del, ikke så veldig mange, men vi får en del frie elektroner eller ledningselektroner som kan sette opp eller lage strøm. Men her er det faktisk også en ny ting som gjør seg gjeldende. Her nede så blir det så å si huller
i dette valensbåndet. Og vi skal forklare litt om hvordan disse hullene da kan også fungere som ladningsbærere. Når vi tegner dette her, så har vi da atomer som liksom sitter sånn. Og så kan vi da tenke oss at vi har disse små elektronene som sitter rundt her, og vi tegner nå bare de som sitter helt ytterst. Og da kan det i en del stoffer være fire i dette ytterste området hvor elektronene er. Og disse kan da gjerne sies å høre til både det atomet der nærmest, men også høre til et naboatom. Så i en viss forstand så kan vi da si at det elektronet her hører litt til det atomet her, og tilhører også litt dette atomet her. Og så kan vi da se hva er det som skjer hvis nå et elektron hopper vekk ifra sitt atom. Da kan vi tenke oss at det elektronet blir borte her, og så har det da begynt å svirre rundt omkring her, og er et ledningselektron. Men bak så vil det da være et hull her. Det vil da være et hull her sånn. Så kan vi tenke oss at vi nå har positiv her borte, og så negativ her. Så vi har liksom en spenning over her nå. Og elektroner vil jo da, de frie elektronene som vi har, vil jo da drifte mot venstre og sette opp en strøm mot høyre. Men så har vi da det merkelige at et elektron her, det kan nå, fordi det blir frastøtt minus og tiltrukket pluss her, så kan plutselig det elektronet hoppe hit og ta plassen til, ta den tomme plassen. Men det som da skjer er jo at da blir det en plass åpen her, som vi kan tegne sånn. Og dermed så har vi fått så å si flyttet hullet bort dit. Og så kan da dette gjenta seg. Dette elektronet her, det kan hoppe over og ta plassen her, slik at det fyller den plassen der. Og så kan da hullet ha oppstått, ha kommet dit. Ja, skal vi se. Da skal jeg tegne hullet blått. Og dermed så ser vi at hullet, det blir på en måte flyttende seg bortover der, altså mot minus, slik at de blå hullene, de flytter seg så å si mot høyre, mens disse negative elektronene, de flytter seg mot venstre. Og dermed så får vi satt opp en strøm mot høyre. Så vi får en strøm mot høyre. Så når det gjelder halvledere, så viser det seg at hvis det er en såkalt udopet halvleder, så vil disse hullene, de kan da betraktes som positive ladninger, og betyr like mye for å få en strøm som de negative elektronene. Så de negative elektronene, de vil da drifte mot venstre, mens disse såkalte positive hullene, de vil da drifte mot høyre. Så vi snakker gjerne om de positive hull og de negative elektroner. Og det at det er hull, det betyr jo bare altså at det er
negative elektroner som hele tiden kommer og fyller igjen hullet. Men da virker det som at hullene drifter mot høyre, altså mot minus og fra pluss, og er med å sette opp en strøm. Og i en udopet halvleder så vil det da være like mange hull som det er elektroner. For når et elektron hopper opp fra valensbåndet til ledningsbåndet, så får vi altså en ledig plass, det vi kaller et hull. Og disse hullene kan regnes som positive og oppfører seg som positive partikler. Og denne strømmen til hull og strømmen til elektroner kan altså være omtrent like stor i en udopet halvleder. Og det er altså slik at en halvleder kan da lede strøm mye bedre enn isolatorer, men mye dårligere enn ledere. Og veldig gode eksempler på slike halvledere, det er silisium og germanium. Og det er silisium som er mest vanlig. Det er omtrent som sand. Det er mye silisium i sand, så dette er det vanlige og det billige. Men det er enkelte spesielle komponenter at germanium da kan være bedre. Hvis vi har en halvleder, så er det slik at høyere temperatur gir, da er det flere elektroner her nede i valensbåndet som hopper opp i ledningsbåndet, og dermed så får vi flere hull som kan lage strøm, og vi får flere frie elektroner, ledningselektroner, som kan lage strøm. Og det betyr at vi får bedre, altså mer strøm, det blir mindre motstand i halvlederen. Så høyere temperatur gir flere frie elektroner og flere hull. Og det betyr mindre resistans. Så høyere temperatur på en halvleder gir mindre resistans. Det samme skjer faktisk også her oppe på isolatorer. Når det blir høyere temperatur, så vil flere elektroner hoppe opp fra valensbåndet og til ledningsbåndet. Så høyere temperatur gir flere ledningselektroner og dermed mindre resistans. Så både isolatorer og halvledere følger altså den regelen som vi har sagt her, at høyere temperatur betyr mindre resistans. Når det gjelder ledere som vi har her, så er det slik at høyere temperatur, det gir større resistans. Så det er litt annerledes for metaller eller for ledere. Og det er denne sammenligningen med at vi har at atomene da i stoffet, de begynner å vibrere kraftigere og så å si bremser på elektronene som prøver å komme seg fram. Det blir ofte sammenlignet med at det er mennesker som skal gå over et stort område, og hvis det er hunder som ligger i ro, så blir det lite resistans. Hvis hundene da begynner å løpe omkring, så blir det vanskeligere å komme frem. Ja, vi får bare godta at høyere temperatur gir større resistans for ledere. Så det skulle da forklare litt grann om forskjellen på isolatorer og ledere og halvledere.